Denne programserien heter Jødiske stemmer og er blitt til med støtte fra Fritt Ord. Jeg har lyst til å si tusen takk til dem for å støtte dette prosjektet. Hana Arbermann, tusen takk for at du er med på episoden her i dag. Du er jo født i 1927 utenfor Krakow, og vi er her nå i ditt fine hus her oppe i Trondheim, og sitter her, og du har dekket på så vakkert med kaffe og kaker, og så hyggelig til oss, og tusen takk for at du inviterer oss her inn i ditt hjem. Hvordan har du det i dag? Ja, det er ikke så godt. Ikke så godt? Nei. Hvor gammel er du nå i dag? Ja, jeg har jo fylt 97. 97, ja. Et langt liv. Og alle mine venner, de er borte. De er borte, ja. Ja, så jeg har ingen gamle venner. Ja. Og ikke slektninger, veldig få. Du er en av veldig få holocaust-overlevende fortsatt den dag i dag. Ja, i Norge det er jo ikke så mange. Vi så noen veldig sterke bilder av deg som var i forbindelse med 80-årsmarkeringen av holocaust. Hvordan var det for deg å være med der og tenne lys? Jo, det var bare godt og vondt, begge deler. Jeg var jo på sånne plasser hvor jeg har vært slave. Vi satt jo oppe i den der restauranten, husker du det, i Dombrova? Ja. Og rett under var jo den fabrikken som jeg har jobbet i, og ghettoen og alt sammen. Jeg fikk det så inn på meg igjen. Ja. Men jeg er jo en av de heldige som har overlevd. Kan vi ta reisen tilbake igjen til der hvor du startet ditt liv, og da du vokste opp, husker du mye av din oppvekst som barn utenfor Krakow? Jo, jeg vokste opp i Sompovice, en liten by. Jeg vet ikke hvor mange jøder det var der, men vi har forsøkt min bror og meg å finne ut, men vi greide ikke å finne ut. Men det var vel, jeg vet ikke. Det var farlig å si det, det man ikke vet. Men det var et godt forhold mellom jøder og ikke-jøder. Husker du noe fra din barndom, hva du pleide å gjøre, eller? Jo, da jeg har jo spurt om det før. Jeg husker jo første dagen jeg gikk på skole med moren min. Hvordan var den dagen? Jo, det var jo bra, men vi var jo mobba på skolen. Hvordan da? Jo, de polske ungene, de gjorde alt mulig for å plage oss. Fordi dere var jøder? Ja, og så det er ikke bare det. Men direktøren fra skolen, han kom jo i 39 og så sa han, bare vent dere jævelungen til Hitler kommer. Oi. Og det sa han direktøren i skolen. Husker du hva du følte da du hørte sånt? Jeg forstod ikke det. Nei. Hvor gammel kan du ha vært da det skjedde? Nei, han sa det. Ja. Jo, da var jeg 12 år. 12 år, ja. Kan du huske om det var mange som begynte å bli redde da, på den tiden? Hva sa du? Var det mange som begynte å bli redde på den tiden? Vi var jo ikke så mange i den klassen. Vi var kanskje 5. Men Hitler kom, så tok dem han den første, for de tok intelligensen, så han ble arrestert. Og da koset jeg meg. Hvordan kan du huske det, hva som skjedde før? Jo, jeg var jo først i en arbeidsleier. Så ble det konsentrasjonsleier etterpå. Gjort om med vakt og alt det der. Da var det ille. Da var vi 1000, og så hadde vi 1 baderom og 2 utedasser til disposisjon, 10 jenter, og så måtte vi melde ifra til tyskerne når vi skulle gå på de stedene. Det var grusomt. Og så skulle vi holde oss rent. Det var jo helt umulig.
Vi gikk jo ut når det regnet for å vaske håret. Kan du huske hvor mange som bodde sammen? Ja, vi var 1000. 1000. Noen ungarske kom i 44 fra Auschwitz, ble levert ut. Man trengte mer arbeidskraft. Og 200 har overlevd. Vi gikk jo dødsmarsjen. Det var jo det verste jeg har opplevd. Ingen mat, ingen klær. Vi gikk barfot, faktisk. Vi slapp ikke inn hos oss. Og så var det på en plass, en venninne til meg som sa, vi kan prøve å stikke inn der det så trivelig ut. Kanskje vi får en matbit. Gå ut av rekken. Og så gjorde vi det. Og når vi kom inn der, da satt vakten og spiste middag. Og han gikk jo ut og tok oss begge to. Og så tok han oss her i armen. Og rullet rundt sånn. Og så skulle han skyte oss. Men da gikk geværet i... Jeg fikk ikke til. Geværet stoppet opp. Så vi slapp å bli skutt. Men han har ment å skyte oss. For vi har gått ut av rekken. Hvor lenge var det? 44 dager har vi gått. 44 dager. Og etterpå så var vi i en menneleir for å hvile de som var igjen. Vet du hva det het? Jeg husker ikke det navnet. Jeg hadde oppskrevet. I hvert fall så var vi der en uke. Hvis jeg kan komme på. Ja, jeg måtte gå litt i lappen. Og det har gått en uke. Jo, og sånn til velkomst så fikk vi suppe med såpebiter i den leiren der. Og jeg fikk en par sko. De tok alltid fra oss for å se om vi hadde smykker og sånn, de saker. Ja, og da har jeg mistet, da hadde jeg bilder hjemmefra, og dem har jeg mistet, for de har tatt det fram. Og det har jeg sorget mye over. Jeg har reist i alle leirer for å finne bildene. Jeg har ikke funnet. Jeg har ikke andre bilder. Jo, så etterpå så satt vi i sånne kuvogner en uke. Uten mat og uten vann, uten sanitær. Til slutt så havnet vi i Bergen-Belsen. Og da var jeg 3 uker. Uten mat og tyfus. Ja, der er jeg tyfus. Helt så vanskelig å sette seg inn i nå i 2025 og tenke hva dere opplevde. Men hvordan klarte man å overleve så lenge uten mat og drikke? Ja, det skjønner jeg ikke. Jeg fatter det ikke. Det er jo mange... Det er jo 800 som døde. 3 grupper av 300 vet man ingenting om. Bare den gruppen jeg var i, var vi 300, og det er 200 som har overlevd. Men det var ikke mye liv i oss når den engelske armeen kom. Og så, når vi kom til Bergen-Belsen, så var det grusomt, for det var det jo tyfus. Da måtte jo brenne opp hele leiren. Og da var det ikke plass i brakkene. Da måtte vi vente til de ber ut de døde, for det skal være plass til oss. Fikk vi sitteplass. Nei, jeg tror ikke det er sant at jeg har overlevd alt det. Men det verste er jo alt jeg har mistet. Jeg har mistet mine foreldre, mine søsken og min familie. Over 50 nære familiemedlemmer er omkommet i Auschwitz. Det finnes jo ingen ord egentlig å sette på det. Det finnes ingen ord å beskrive. Og så når vi hørte at den engelske
arméene kom ut, så trodde vi ikke det var sånt. For vi var lurt så mange ganger før at de kom, at de var i nærheten. Men til slutt så kom de, ja. Porten gikk opp, og de kom. Med esker med mat og alt mulig. Vi kunne ikke spise noe. De som du var sammen med i Bergen-Belsen, ble det et slags samhold, et vennskap med de andre som overlevde i Bergen-Belsen? Jo, vi holdt jo sammen på en måte, det gjorde vi. Det var en jente ved siden av meg som lå, så sa hun, du, Hanna, du jo som kovitse, du må hjelpe meg. Hva kunne jeg hjelpe? Jeg kunne ikke hjelpe henne, samme om vi var begge to fra som kovitse. Jeg trengte hjelp selv, men hun døde straks etterpå. Husker du hva du tenkte da du var der inne? Hadde du noen sånn, hva du fokuserte på? Liksom, var det bare overlevelse som du tenkte, eller husker du noe av hvordan du tenkte? Jeg håpet på å treffe mine foreldre og mine søsken. Det var det som holdt meg opp. Men sånn var det ikke. De gikk rett i Auschwitz. I 43. Og de ble sendt fra ghetto til ghetto. I mange ghettos hadde de vært. Tyskerne ville samle folket for å ha lettvinte og håndtere det. Så min mor og far og søster og bror, de gikk sammen. Hun var forlovet, så forloveden var med henne. Og i den siste ghettoen de var i mange ghetto. Du vet hva en ghetto er? Når fikk du vite at din familie var blitt drept? Var det først etterpå, etter at du var der, eller når fikk du vite det? Vi fikk hemmelige dokumenter at de har blitt sendt til Auschwitz. Det fikk vi. Det gikk gjennom polakker og sånn, så det nådde frem. Men vi trodde ikke noe på det. Og så var det jo veldig vanskelig å finne mine to brødre som har vært i Østerrike. For de har jobbet i en fabrikk under jorden, en våpenfabrikk. Det gikk mange år før jeg fant dem. Gjennom Israel fant jeg dem. Eller så trodde jeg ikke at jeg hadde det. Det gikk ikke post eller etter krigens dag. Man måtte gå gjennom Røde Kors og UNRWA og alle sånne distanser for å få vite litt mer. Kan du huske disse nazistene, de fangevokterne? Hvordan var de imot dere? De var grusomme. De var grusomme. Noen fulgte oss helt til Bergen-Belsen. De ga ikke slipp på oss. Helt fra Neusalz til Bergen-Belsen. Den der hovedsjefen, hun er jo kjent. Jeg husker ikke hva hun het. Det var en kvinne, ganske ung, som var leder i Bergen-Belsen. Så var det mange sigøynere også der. På samme leir. Kan du huske om det var noen som helst av dem som viste noen form for medmenneskelighet, eller noen som prøvde å ta vare på det, eller gi dere noe ekstra mat, eller noen som helst som viste noe empati, eller menneskelighet? Nei, det var i Somkovitse.
De har tømt gettoen. Og da satt jeg i en liten skog, og så alt gjennom sånn vese med hjertet i, hva som foregikk. Det var skyting, og det var slåssing, og det var helt forferdelig. Og så tenkte jeg da, at hva gjør jeg nå? Skal jeg gå dit, eller skal jeg sitte her? Så jeg bestemte meg å sitte der. Da var jeg 15 år. Jeg var ikke 15 år. Og når jeg satt der på, ble det natt, og så ble det stille. Så gikk jeg ut. Så gikk jeg hjem i ghetto. Satt meg på dørstokken, for huset var plombert. Og da kom det en kjerring fram i sånn bondeklær, og så spurte hun om jeg var datter av den og den. Jo da, det var jeg det. Kom med meg, sa hun. Jeg var litt redd, men jeg gikk med henne. Men jeg kom med henne på landet, så var min mor og far og søster og bror der. De har greid å rømme. Men mora hadde jo med seg smykker og penger, og hun skaffet oss mat da. Vi bodde i en kjeller. Jeg husker ikke hvor lenge. Og skal vi se. Ja, og da tok det slutt, hei Willy. Da tok pengene slutt, og alt tok slutt, så sa hun at nå må dere gå, for at vi kan ikke ha dere, for hvis fiskene får tak i oss, så blir vi skutt. Og det er sant at han ble skutt på polakkene som oppbevarte på jøder. Og da sa far, vi går på politistasjonen og melder oss. Vi 4 var vi da. 5 var vi. Ja, jeg var jo med den gangen. Og så kom det ut en gammel politimann. En tysker, en uniform. Og så sa han så, hvor har dere vært? Ja, vi har gått oss vill i skogen, sa far. I den skogen kan man ikke gå seg vill, sa han. Men jeg skal vise min hjertelag. Og jeg skal sende oss dette. Jeg skulle skutt dere, men jeg skal vise hjertelag, og dere skal i en annen ghetto. Og da ble vi sendt til en annen ghetto. Han skjøt oss ikke. Han holdt pistolen sånn, ja. Det er eneste gangen jeg har opplevd hjertelag. Og jeg vet ikke hvorfor, om han var polsk avstamning, eller hva det var. Det var en gammel soldat. Det eneste gangen jeg har opplevd det. Da kom vi til ghetto i Dąbrowa. Hva tror du, hvorfor var det så stort hat mot jøder? Hvorfor hater man jøder? Misunnelse. Men i Ząbkowice var det ikke så ille. Det var ganske bra. Men det var en by ved siden av Dąbrowa. Det var en studentby. Og det kunne ikke jøder gå med peis og med skjegg og sånn. Da ble vi revet opp og sånn. Men i Ząbkowice, jo, de rann butikker midt på dagen, og politiet kom når tyvene var bort. Men det gikk ikke på liv og død, nei. Men det har forekommet. Jeg mistenker at min far hadde pistol. Men han har ikke brukt den. Jeg var jo 12 år når krigen brøt ut. Men jeg følte jo det at jeg hadde ikke tid. At jeg ikke er polakk, at jeg er jøde. Og etter krigen ble det jo jøder skutt i Polen som kom tilbake for å hente eiendommer og hus og sånn. Det ble sånn, hva kalles det? Opprør mot jødene. Pogromer. Etter krigen i 45. Wow. Og hvem sto for de pogromene? Var det vanlige folk? Vanlige mennesker? Jeg har et utklipp i en jødisk avis om Ikels pogrom. Det har jeg nede i kofferten.
Men de ville jo beholde de jødiske eiendommene. Når jødene kom tilbake fra holocaust, det passet ikke dem. Hvordan var det for deg da du kom tilbake til samfunnet igjen etter krigen? Hvordan var det for deg da? Kan du huske det? Det var veldig vanskelig. Ja, jeg kom jo til Sverige. I Sverige var jeg jo også ensom. Begynte å lete etter familie. Mange reiste tilbake til Polen, og de fant en slektning i Polen, så reiste de dit, for det var vanskelig i Sverige. De tok inn 10 000 jenter. De hadde ikke plass til dem. Vi var jo plassert i en skole i klasserommene. Da var det sommerferie. Men så skulle barna begynne på skolen, så måtte vi ut. Da ble vi plassert i Dalarna, i sånne militærleier, hvor det var 60 i et rom. 60 i et rom. Uten forheng eller noe. Ja. Men vi var jo glad at vi var i live. Det er mange som har begått selvmord etterpå. Jeg har truffet dem som har mistet sine etterpå. De kunne ikke leve med det. Hvordan gikk livet for deg videre etter det? Hvordan, hvis du tar oss igjennom? Det var når det hjalp meg, så var det en familie i USA som har betalt skolegangen min. Jeg har jo ikke gjort skolegang. Jeg vet ikke hvem det var. De ville være anonym. Ja, og etterpå måtte vi begynne å jobbe etter skolegangen. Det var en viss aldertopp, hvor man kunne begynne på skole. Hva jobbet du med da? Hvor er hen? Hva jobbet du med? I Sverige. Masse ting. ASEA. Jeg jobbet i ASEA. Og så satt vi ved sånn bånd som gikk, som man setter inn i ovner, glimmer, vi la det. Og så skulle det ikke være, skulle være helt glatt. Det var veldig dårlig betalt. Og så snakket vi, og det likte ikke formannen. Og så tok hun ut meg, og satt meg til å lage kontakter, svarte, med sånne kanter, så jeg måtte slippe, med et runding som gikk sånn rundt. Og så fant jeg ut at ikke derfor har jeg overlevd holocaust, at jeg skal stå her og gjøre dette her. Når jeg kom hjem, da var jeg svart, da måtte jeg skure meg helt, for det var sånn støv av kontaktene. Og så sa jeg til formannen at jeg har hatt en bedre jobb i Tyskland, sa jeg. Ja, men da får du gå til direktør Persson og fortelle det, sa han. Og så gikk jeg til direktør Persson. Og når jeg kom til han, så sa han, det var det jeg visste, at judar vil ikke arbeide. Ja. Jeg ble så forbannet at jeg stengte da jeg gikk ut. Og da hadde jeg hybel fra fabrikken. Da hadde jeg ingen sted å bo, jeg måtte jo ut. Og jeg hadde bare en liten koffert, for jeg hadde ikke mye denne gangen. Så hadde jeg noen venner i Stockholm. Så tenkte jeg, nå hva skal jeg gjøre? Skal jeg ringe til dem og spørre hva jeg skal gjøre? Og så fikk jeg svar at der hvor de jobbet, så var det fullt, men det var en annen sykehus som har sånne, hva heter det? Smittsomme sykdommer, hva heter det? Ja, sånn infeksjon? Eller infeksjon, ja. De trenger folk. Så søkte jeg dit, reiste til Stockholm. Det var ikke langt fra Västerås til Stockholm. Jo, de spurte alle sykdommer jeg har hatt. Jeg hadde alle sykdommer som jeg skulle ha der, for ikke å bli smittet. Da fikk jeg jobb der. Og infeksjon var det sånn jobb. Men jeg vet ikke hva jeg skal si om den jobben. Det var jo bedre enn ingenting.
Jeg jobbet sånn som biträde, ble det kalt i Sverige. Og siden har jeg hatt forskjellige jobber, masse. Det er han som skulle skrive boken min. Han kom med en sånn pakke han har vært på. Så var jeg i et rom, så var bare hollandske som snakket hollandsk. Så vi hadde ikke nok kontakt i det hele tatt. Der jeg bodde, vi var 4 på et rom, og 3 var hollandske. Jeg jobbet på restaurant, og jeg jobbet mange steder. Sånn vikla kabelverket. Det var mange jobber. Hva var det som gjorde at du kom til Norge? Ja, for jeg gifta meg med nordmann. Og så valgte jeg Norge, for det var synagoge her. Det var jo Norge eller Oslo da. Og da fikk jeg sånn norsk statsborgerskap etter vielsen med en gang. Og da kunne jeg reise rundt i hele Europa, ellers kunne jeg ikke. Jeg hadde ikke papirer. Hva betyr det for deg å være jødisk? Jeg har jo ikke vært noe annet, så jeg vet ikke hva sammen. Jeg synes når jeg har husket mange ganger at jeg ikke var jødisk. At jeg var som alle andre. Har du pleid å være en del av, eller å holde ulike høytider og shabbat og pesach, og har det vært viktig for deg? Jo, jeg bruker jo gås. Men det er jo ikke det samme som har vært hjemme. Det er jo så vanskelig. Sabbatene og alt det der. Dere gjør det på en annen måte enn vi har gjort det. Masse ting. Det er jo fordi at dere kommer fra en annen kant av verden. Ja, jeg sitter ofte og sammenligner. Sånn har vi gjort. Ja, vi har gjort det annerledes hjemme. Sånn var det hjemme. Men det er jo sånn liten forsamling at det ikke er å vente noe mer. Det går ikke. Jeg synes det er nok alt som forekommer. Kan du huske hvordan sabbaten var hjemme hos deg da du vokste opp? Ja, det var streng sabbat. Alle hadde i Somkovisse streng sabbat. Kvinnene gikk ikke i synagogen på fredagskveld. De var hjemme og lave mat, for det var jo vanskelig å lave mat. Vi hadde jo kulovner og alt sånt. Mye arbeid med det. Så jentene og mamma var hjemme og lave mat. Men her går jo kvinnene i synagogen. Så din mor bakte challah hjemme? Ja. Det var ikke å få kjøpt noe før det. Jeg husker hun tok av en bit og la på flammen av challah. Jeg vet ikke, gjør du det? Ja. Også. Det er jo afrashat hallah. Akkurat, ja. Det husker jeg mamma gjorde. Kan du huske mer av hvordan det var kiddush og alt sammen? Jo, jeg husker alle, men vi var ikke ortodoks, vi var sånn midt imellom. Faren kom ikke fra en ortodoks familie, og ikke mor heller. Kan du huske noen av måltidene eller maten som dere pleide å lage og spise? Var det sånn, spiste dere sånn hønsesuppe eller jo, det henne at jeg koker sånt som vi gjorde hjemme. Ja. Ja. Gefilte fisk og gehakte. Ja. Min søster, hun jobbet så hardt for hun måtte hjelpe på kjøkkenet. Ja. Alle hadde sine plikter. Hva betyr det for deg å være i et jødisk fellesskap nå, i dag, her i Trondheim? Er det viktig for deg? Jeg vet ikke hva jeg skal si. Jeg kan ikke svare. Jeg har jo ikke vært noe annet. Men er det viktig for deg at det finnes det jødiske fellesskapet? Ja, det er jo derfor jeg kom til Trondheim. Det er derfor du kom til Trondheim, fordi det er synagogen. For det var jødisk forsamling. Og da var det de gamle jøder som var her og snakket jiddisch. Ja. Så det var en liten plaster på såret. Ikke sant. Vi snakker ikke jiddisch, men vi er her for deg.
Ja. Du stiller opp. Snakket dere jiddisch hjemme da du vokste opp? Vi snakket jiddisch hjemme og polsk ute. Når vi Aha. traff foreldrene ute, så snakket vi polsk. Eller snakket vi jiddisch. Jeg gikk på jødeskole og på vanlig folkeskole. Kan du huske noen sånne typiske sanger som hadde jiddische sanger? Og ja, han faren til Maria, han fra sånn jødisk by øst i Polen, og han spilte piano og sang jødiske sanger. Jeg er så takknemlig til Maria for at han har gjort det for oss. Og han var jo den første i olje i Trondheim. Kan du huske hva slags jiddische sanger som du likte da du var liten? Jiddische mamma. Ja. Jeg hadde på et bånd, men jeg måtte ta opp den der radioen for å kunne spille. Ja, den der Perla skaffet meg i Paris. Hadde dere mye musikk i hjemmet da du vokste opp? Vi hadde ikke tid til musikk. Nei. Alle hadde sine oppgaver. Jeg gikk jo på 2 skoler. Ja. Det var noe som forestilling da, hvis det på skolen kunne det vært av og til, men ikke noe sånn spesielt. Har det vært fint for deg å bo i Norge? Har det vært bra? Ja, jo, jeg har jo ikke noe sammenligning. Jeg har jo bodd i Polen, og så har jeg bodd i Sverige. Ja, Tyskland, Sverige, og så Norge. Nei, jeg har ikke vært mobba i Norge. Det var en som sa til meg en gang at jøder og nordlendinger er det verste jeg vet. Ja, takk skal du ha, sa jeg. Ja, er du jøde du da, sa han. Han trodde jeg var nordlending. Hva tenker du om Norge nå i dag, i 2025? Hvordan... Vi hører jo iblant at jøder snakker om å flytte fra Norge, dessverre, på grunn av at de opplever antisemittisme og sånt. Jeg tror ikke det er så ille. Jeg tror ikke de vet ordentlig hva som er antisemittisme her. Om man får et slengord en gang, så det tåler man. Man er jo herdet. Har du noen tanker om hva du vil si til de unge i dag? Unge jøder i dag? Jeg synes det er håpløst alt sammen. Jeg tenker ofte på det som har vært. Og dem jeg har mistet. Og måten de omkom på. Det kan jeg ikke glemme. Når jeg var inne i det der i Auschwitz i gasskammeret, så det ser jeg for meg. Det er ikke til å tro at det var sånt, at det har skjedd. Har du noen tanker om hva som er viktig for å unngå antisemittisme, for å stoppe hat? Vi kan ikke gjøre mer. Jeg synes vi gjør nok. Ja. Hva heter katten din? Willy. Willy. Jeg overtok han etter leieboere som har bodd der, og da hadde han navnet Willy. Det, Willy. Det var et par som skiltes, og han kunne ikke ha katta, og hun kunne ikke ha katta, så tok jeg katten, og jeg hadde katter fra før. Så hadde jeg 2 katter, men nå har jeg bare Willy, for den andre ble 20 år hos meg. Samson het den andre, var sånn glatt håret snart. 12 kilo. De gikk i lag, begge 2. Jo, når jeg gikk fra rådhuset til norske ambassade, og så fikk jeg ble utlevert et norsk pass, og da var jeg lykkelig.
För att då kunde jag resa i Europa när jag var polsk och inte hade dokumenter. Jag kunde inte resa till Frankrike för att besöka min bror. Men då, med en gång så lånade jag mig pengar. Och jag drog till Frankrike för att träffa min bror. Och då var det 8 för. Och jag är så tacksam för den norska passet. Och nu är det inte så lätt att få norsk pass som det var den gången. Jag trodde inte det var sant när jag höll passet. Men min man, han har ju växt upp i Trondheim. Och han kände alla jøder. Och han sa att jo da, du kommer att trivas i Trondheim, vi drar dit. Ja. Han selv har satt 8 måneder i fengsel, för han var förlovad med en norsk jente. Och så, det var en Nordregate som spasergate. Så gick han ut och så såg han hans förlovade gick med en tysk i uniform. Och då spytte han i ansiktet på henne. Och då blev han arresterad. Och så fick en dom på 8 måneder. Satt han i fängsel. Efter 8 måneder slapp han ut, så drog han till Sverige. Så hade varit en jøde, så han var skutt på platsen. Men han var ju norsk. I København så var det sånn utlänningar, skandinaver, ja. Och när jag reste för så måste jag gå på utlänningen gick. Och nästa gång så sa han, fräcken på den andra sidan. Han så på utsände, inte på mig. Ja. Så sa jag, icke denna gången. Och så visste han den norska passet. Hva følte du da? Jo, det kostet meg mye. Og mine brødre ble befridd i Østerrike. I nærheten av Graz av amerikanere. Og så tenkte de skal gå hjem. Så begynte de å gå. Kom de til grensen til Polen. Det var russerne i Polen. Polen var jo russisk. Og da sier de, visum, pass, fødselsattest, de hadde ingenting. Folk har ikke kommet inn i Polen. Fikk ikke komme inn. Så måtte de gå tilbake til Østerrike og vente i årevis for å reise ut. Hva tenker du om det? Nei, det var russerne, de var grusomme i Polen. De tok med seg, når de forlot Polen, de tok med seg alt. De skrapet veggene. Jeg har jo letet lenge etter å finne familie. Og så var det bestandet noen som hadde samme navn, men de var ikke min familie. De ville gjerne være det. Men en dag så var det en venninne av meg som sa, det var i Sverige, i Dalarna, du, jeg skriver brev til Palestina til min onkel, skal jeg hilse fra deg? De var jo kamerater, min onkel og din far. Ja, si, hils fra Majes datter. Ja. Og hun gjorde det. Og når han får, den onkelen hennes får passe, han venner med min onkel, som har rømt til Russland under krigen, for å unngå tyskerne. Og så ville han tilbake, han begynte å lengte etter dem, at det var ikke så ille likevel. Ja, da sendte russerne han til Sibir. Og da var han i Sibir i 2 år, så var det dannet en polsk armé som skulle gå og slåss med tyskerne. Det var mot slutten. Og da meldte han seg inn i militæret, han var jo ung. Og så kom de til Persia for å evninger, for, ja, det evninger. Og rømte til Palestina. Og han var i Palestina, og vi trodde at han er omkommet et sted. Vi visste ikke hvor han var. Og da var jeg da i sånn internatskole, så kom det et brev til min søster,
For han trodde ikke at jeg har overlevd, for jeg var så ung og liten. Så åpnet jeg brevet. Og da har min onkel sett i Tel Aviv i en avis at mine brødre ettersøker slektninger. Og da fikk jeg jo på en måte kontaktet gjennom forskjellige instanser, komme i kontakt med dem. Og de sa ifra seg polsk statsborgerskap mot protest, at de ikke slapp inn i Polen. Og det hadde jeg angret på, for det statsløse mye verre enn å være polak. Så det var ikke bare å bli befritt og bli lykkelig, nei. Det var mange toner, ja. Hva tenker du om Israel? Og det var i Tel Aviv. Jeg fikk treffe min onkel, men det var veldig kort før han døde straks etterpå. Ja. Han hadde hatt et veldig vanskelig Sibir. Ja. Jo, jeg er redd for at alle er jo mot Israel. Dessverre. Det er mye verre enn det ser ut. Det er ikke bra, det der. Og så har jeg jo noen fjerne slektninger der. Det er ikke bra. Jeg er redd. Jeg har vært så mye i Israel. Jeg har hatt så mye koselig og alt. Har Israel vært viktig for deg? Har Israel vært viktig? Ja, vi var i jobb, og mannen min, og da reiste vi 2 ganger for året til Israel, til Pesach og til Rosh Hashanah. Vi hadde jo onkelen, og så hadde vi noen fjerne slektninger. Min kusine, hun har vært i leir i Polen, og hun har ikke vært i Tyskland, hun har vært i Sudetenland. Og hun hadde små bilder av de som er på veggen der, i skoen. Og hun har oppbevart dem etter krigen, det er sånn at jeg har de bildene der av min søster og min onkel. For hun har ikke hatt det så ille. Så hun ble fridd i Polen. Og hennes mann, hun gifta seg i Polen da. Han var i militæret i hvert fall. Han var innkalt, han hadde ikke noe valg. Og hadde dem en sønn som var 12 år, Ruben. Han kom med en dag, og så sa han at hvis ikke disse til Palestina, så reiser jeg alene. Hva som har skjedd? Jo da, læreren mobbet han. Under kommunismen. Jødene trodde at det ble kommunisme. Så blir de like med alle andre, men det var det ikke sånn. Nei. Så reiste de til Palestina, så kom de til onkelen. Det var jo deres onkel, og han bodde på et rom. Og de lå under bordet, 2 gutter. Men de har kommet seg. Den ene er blitt major. Og den andre også offiser, så de har ikke angret at de reiste. Den ene er gift med en persisk, og den andre med en polsk. Og vi reiste jo dit for å besøke dem og være sammen med familie. Hvor viktig er Israel for jødene? Hvor viktig? Veldig viktig. Det finnes ikke noe viktigere. Det blir sånn som det har vært før. Og nå har vi Israel som vi kan dra dit. Og det kunne vi ikke før, nei. Det har kommet før krigen, Hachsharer heter det. Sånne leirer hvor de er trent for å gå til Palestina og kjempe for Palestina. Og det var de som påviste også. Og min far og David, broren, de er i en organisasjon som heter Beitar. Så de har tenkt på Palestina. Det var jo Palestina den gangen. I 1948, kan du huske da de opprettet Israel? Var det mange jøder som var glade for at man opprettet staten Israel? Ja, og 48 husker jeg godt, ja. Jeg trodde ikke det var sant. Nei, vi trodde ikke det var sant at vi har fått et land. Men det har kostet. Det var mange holocaust-offre som døde under kampen.
Jeg hadde venner som døde. Ble skutt i bena og i armene og sånn. Og han, min venn som reiste i 48, tror jeg, han gikk rett i militæret fra Holocaust. Han visste meg hvordan han kjempet. Men de har hatt godt i Israel. Økonomisk ikke så bra, men nå har de det bra. De har hus mellom Tel Aviv og Jerusalem. Flott hus som han har tegnet og bygd selv, og veldig fornøyd. Han er gift med en fra Persia. Hun var født i Persia. Og vi holder kontakten. De har ringt bestandig hver sabbatskveld, men nå har det vært stille, så det er tegn at det ikke er bra. Da ringer de ikke. Hva tenker du rundt det som skjedde 7. oktober? 7. oktober. Hva tenker du om det? Jeg synes at Israel har gjort en stor feil og ikke passet på. Det var en feil, det. Det var grusomt. Skjønner ikke at det var mulig. De var jo så forsiktige bestandig, og plutselig skjedde det. Det var grusomt. Og jeg tror ikke at Israel er i livet, de 50. Jeg tror ikke det. Hvis de har vært i livet, så hadde de levert dem ut. Tror du de er i livet? Håper det. Jeg tror ikke det. Tenker på familiene. Har du noen tanker om denne Palestina-aktivismen som vi ser i Norge? Jeg synes det er helt forferdelig. Jeg prøver å forklare så godt jeg kan. Hører dem? Nei. De vet til og med de beste vennene mine, de hører ikke på det. Nei, de synes det jødene gjør i Gaza, det er så grusomt. Og det er jo grusomt, men det er jo det, ikke sant? Men de vil ikke høre forklaring? Nei. Nei, jeg spør meg bestandig. Hvorfor akkurat meg? Så på en måte er jeg jo glad at jeg har overlevd, men det er ingen av mine venner som har overlevd. Jeg husker, Hanna, når kronprinsen spurte deg hvorfor tror du at du har overlevd da vi spiste middag sammen, så kikket du på ham og sa kanskje det er for å bare sitte her sammen med dere og fortelle. Jo, man må jo fortelle, men det er ikke alle som tror på det. Jeg tror ikke selv at jeg har overlevd. At det er sant. Men det går ikke an å tro det. Og at jeg skulle bli så gammel, det har jeg aldri drømt om. Tusen takk for at du var med i dag. Takk for at vi fikk snakket sammen.